Jeg hadde nesten diamond på Black Ops 2. Jeg var på Black Ops 2 og jeg svett som faen da. Jeg hadde noe gull til på Zoom. Jeg hadde faktisk gull fra alle kodspill utenom dine, for det er noe helt umulig å skyte med. Det er ganske lett, Mark. Du må bare få det til. På ditt å spille? Mhm. Ok. Ok, tar deg Ano da, kanskje. Hvorfor du har klagt på at det er vanskelig da? Har du liksom lært å traffe? Ja, ok. Nå er en på vei mot, en på vei mot B. Ja. Hva jævlig. Det er helt... En som glitcher litt. Nei, på B og to på A. Faen, helvete. They're taking Baker! Kom på B. They're taking Charlie! Recon plane scanning the area! Hva er svarte, faen? Nei, vi blir... Vi må ha A eller C. Oi, oi, oi. Og tre mot meg. Da ser jeg ham. Kjempe å se. Tar A. Same. Vi må springe som faen på B. Tok en på B. Tok kjemen på A. Recon plane cleared for mission. Ja, vi springer på A, sure. Able is overrun. Hæ? Tok han på A. Passer på B. Og kom igjen på A. Så. Ja, vi tar med alt her da. En ved siden av... Ja, det har han. Sitte litt på A, jeg. Passa på. Tok han på A. Det er bra. Passer på B. Keep pushing.
pushing and we might have this. They're taking Baker. Am I glide bomber on the way? Yep. Shot. Ja, oh, där kommer både mitten och fan i fan. Nej. Tog han akkurat han på B. Åh, nej, nej. I mitten av. Kommer någon på B? Vad fan har många på? Åh. Tar vi C då? Closing with Charlie. Nu tar jag B. Nej, nu må vi ha B. Stick upp oss på C. Nu har vi A och B, nu må vi hålla A. Kjem på A nå. Det er på A. Det er bra. Jeg holder et øye med B. Jeg er på B, tok han. Bare bli på A. Og så holder jeg øye på B. Det blir mange på A nå. Oj shit, det kom shit många här. På A. Tog jag alla på A, nice. Losing objective Charlie. Break on up. We have all. Ja. Tja från mitten. Got him. Taking Charlie. Hostile strafe inbound. They're taking Baker. Friendly sending a glide bomb. Dogs. Oh yeah, pick up got dogs. Oh, det var Gaggers och Doof som var på lag. Nice.
capture some Mats. Stamp på Mats. Damn. Nej, Mats stampte på mig. På bara jag. Ja, okej, okay, det var bra. Du fick stämma.